Vi bykser nå rett løs på en av aftenens forventede høydepunkter, nemlig utdeling av årets hederspris. Høythengende, verdig. Og til å dele ut en hederspris må vi ha en virkelig stor, ruvende skikkelse som prisutdeler. Mine damer og herrer, vi har nå invitert fire kjekke damer som skal komme hit og gi dere en pekepinn om hva vi skal gi oss inn på nå. Mine damer, vær så god. På vår jord, var ikke der du tror. Den ikke penger i banken, tiger på tanken. Lykken alt du vil, lykken et spann med sand i en liten barnehand. Lykken en hilsen fra gjengen, frokost på sengen. Lykken selv i det, om du ser deg omkring. Tusen ting kan gi deg litt av lykken du vil nå. Ja, den finnes der hvor du er. Det jo bare deg den venter på. Lykken en gammel hatt som din beste venn har hatt. Lykken en time på badet, varm sjokolade. Lykken ditt. Time.
takk til våre fire vakre, velsynende, velkjente damer og mine damer og herrer I salen. Det skulle være noe mer enn rimelig klart at prisutdeler av hedersprisen Arne Bendiksen. Hjertelig velkommen. God takk skal du ha. Du det store ansvaret bevisst. Ja, jeg klar over at jeg skal sprette en konvolutt. Det ser veldig lukket ut. Den en lukket konvolutt, ja. Ja. Det skal være det. Jeg vil jo si det at etter å ha hørt den fenomenale innsatsen her, så jeg I hvert fall helt sikker på at den går til en verdig vinner hvis det går til en av de der. Vi får se. Her konvolutten, Arne. Du spretter og du avslører hvem som vinner av årets hederspris. Dette en konvolutt? Ja, på en måte. Oi! Du, jeg visste at det skulle være hemmelig dette her på forhånd, men dere har jo også brukt da usynlig skrift. Ja, men nå skal jeg hjelpe deg litt grann. Han to. Arne, det to. Nå skal du få hjelp. Ja. Gå det. Du får hjelp nå. Du skal få hjelp på meg. Du har fått virus på dataen. På dataen. Det så mye rart nå. Det nemlig så, kjære Arne, at juryen sier... Prisvinneren en av de mest markante personer I norsk gramofonindustri, som utøvende artist, komponist, tekstforfatter, plateprodusent, artistutvikler, organisasjonsmann, platedirektør, og alt dette. Så det Det en glede for meg, en stor ære, Arne, å få lov til å gi, hva vi kaller den, bransjens fortjeneste medalje I gull, hedersprisen og æresprisen til deg. Ja, hva sier den ferske pris? Ja. Det var jo ikke dette jeg skulle ut og dele ut pris, jeg. Ja, ja. Men når jeg først har fått den, så synes jeg det all right. Det var jo en god begynnelse på showet denne gangen, synes jeg. Ja, det vil jeg tro du synes. Interessante melodier, det kan være en personlig oppfatning, men det var jo veldig hyggelig. Nei, jeg må jo si det en sånn pris som dette her. Jeg synes den skal bety noe. Jeg et symbol, det har vært sagt mye rart om den, men for meg den et symbol på, og siden dette her en sånn lang og tro tjenestepris, for det det vel, så det veldig mange som har del I, har en molekyl inne I den her. Blant annet disse jentene som står bak meg. Vi har jobbet sammen på studio. Fine molekyler. 1000 musikere har vi jobbet med. Utrolige molekyler. Så det så mange som del I den her prisen. Jeg skal ikke nevne noen spesielle navn. Men det så mye, til og med publikum hjemme. De har jo spist dette her vi har laget, vet du. Ja da. Ja. Så tusen takk. Dere med på den alle sammen. Det vår pris. Applaus for hedersprisvinner Arne Bendiksen.